skogplanting jo en hemmelighet. Det ikke så mange som vet om skogplanting, for nå det nesten ingen nordmenn som gidder å plante skog lenger, for nordmenn rett og slett blitt late. Mange har blitt feite og late, og det mange utlendinger som har overtatt i jobba. Serbere, russere, østeuropeere. Men jeg har plantet da helt fra 80-tallet, og plantet for Pil AS. Det en sånn sameie oppe i fjellet i Ringsaker, hvor mange bønder i Ringsaker eier området. Det flere hundre tusen mål, og så det en del skau, og de har store høgstfelt som da skal plantes hvert eneste år, og der jeg plantet fra 1995. Så det jo litt yr og sånn, så da blir det litt skødde da, tåke. Skikkelig fint, og her kan det plutselig dukke opp en bjørn, en ulv, for det ulv og bjørn i området her. Her fremme med oss, her feltet. Skogplanting egentlig ganske nytt. Det kom, så vidt jeg vet, kom det på begynnelsen av 1900-tallet, og særlig etter andre verdenskrig så begynte de å plante der det var flathogst. Flathogst jo da at de hugger store felt, i motsetning til plukkhogst. Og når det plukkhogst så det lettere for å forynge seg naturlig med frø. Og det mange som ikke planter også på sånne felt, de lar det forynge seg, men her så gjør det det. Feltet her jo over 150 mål stort. Her går det jo over 500 000 planter, så her må du jobbe lenge for å plante alt. Overalt så det sånne striper da, som du følger fra planteren følger og planter i kanten av stripa, sånn at den får jord og rota kommer godt ned i jorda, så dekkes den. Så denne pluggplanten, der skal hele rota dekkes. For hvis det kommer sol på den, så dør planten, og da blir det ikke noe tre. Det mange grunner til at jeg ikke kommer opp. Det kan være tørt, det kan være dårlige planter, det kan være andre ting. Men hvis en gjør bra arbeid, så har planteren gjort det en kan. Og så jeg tenker at hvert eneste tre, det ønsker jeg lykke til, så jeg tenker at alle tre jeg planter, at det skal vokse opp og bli stort, og bli 100 år kanskje. Så det noe med enkelheten i jobben som gjør at det veldig fint, og så det repeterende bevegelser, samtidig så hver eneste plante unik, så en må tenke, samtidig så det en form for tankevirksomhet som meditativ, sånn at det går an å meditere. Det blir sånn flytende meditasjon når du planter. Tenker på alt mulig annet rart, eller bare være i nuet og plante i nuet og bare være til stede i skogen og ha det bra.
Her er det veldig godt å plante. Fint, helt ideelt, lett og fint å plante. Så her er det skogplanter veldig fint. Det er ikke noe problem å jobbe her. Det ser ganske ille ut kanskje for en som ikke er vant til det, men det er altså mye kvist og sånn. Men sånn skal det være. Kvisten er gjødsel. Den gjødsler jo, det blir jo til kompost etter hvert. Så her vil det gro opp mye fin skog som kan hugges om 70-80 år. Når man planter skog, så bøyer den seg ordentlig, og sånn. Og det er veldig bra for mennesker, for når du bøyer deg, så aktiviserer veldig mye muskler her i solar plexus. Og hvis du bøyer seg mange ganger i løpet av dagen, så sover du veldig godt om kvelden. Så moderne mennesker som er sankere og jegere, som har bøyd seg fra gammelt av. Og hvis du bøyer deg mye i frisk luft, sånn når du planter skog, eller hvis du plukker poteter eller sanker noe, så sover du godt om kvelden og blir sigen på en sånn deilig måte som kontorister ofte ikke vet om. Litt sammenlignbart er det å gå langrenn, gå på ski, for da bøyer du når du tar dobbelttak, eller når du går diagonal også. Så den bøyingen er veldig, veldig bra. Jeg jobber jo ikke mer enn kanskje 6 timer i løpet av dagen, 5 timer, og det er ikke lenge. Da har jeg fortsatt 18-19 timer fri til å gjøre andre ting, så jeg sliter meg ikke ut, men jeg jobber sånn passe mye. Jeg jobber kreften inn i kroppen, og prøver å jobbe sånn at jeg har lyst til å jobbe neste dag. Rå egg og bananer er jævlig bra etter å plante skog. Da får den fett og aminosyrer i egget, og så karbohydrater i bananene. Går rett i systemet. Det er bra. Det er godt.